Velkommen til sommerkurset ved Høgskolen i Gjøvik. Jeg heter Jean Hasvoldsæter og er emneansvarlig for dette kurset. Hensikten med dette kurset er å forberede dere til de mattekursene dere kommer til å ta til høsten. Her er en rask oversikt over sommerkurset. Boka vi bruker på forkurset er denne sinusboka. Det blir en avsluttende prøve i R1. Sommerkurset er ganske krevende. Husk å jobbe jevnt gjennom hele kurset. Det arrangeres flere sosiale aktiviteter i løpet av sommerkurset, både av fadderprogrammet og av ulike faggrupper. Kos dere! Dere kommer til å se meg igjen til høsten i matte 1 og kollegene mine. Hei! Jeg heter Lars Bakken, og skal undervise matematikk 1 til høsten. Hei, jeg heter Anders Auli. Jeg har vært her på Gjøvik i alt for lang tid. Jeg kommer til å plage mange av dere i matte 1 til høsten. Velkommen, og vi gleder oss til å møte dere til høsten.